Ønsker du deg et kjæledyr, men har lite tid til lange lufteturer, kan kanskje en sånn som dette være noe for deg. Dette er en heksbøgg, og de finnes over hele verden i mange forskjellige varianter. For noen så er det et poeng å samle så mange som mulig av dem. Andre igjen, de klarer seg med en, men bruker heller tiden på å omprogrammere den de har, og lage rare filmer til å for eksempel legge ut på YouTube. Den jeg har, den heter Charlie, og den endrer retning hvis den støter på noe med følehornene, eller hvis den hører en høy lyd. Ja, sånn kan den fortsette da. Men i dagens sending får jeg besøk av en av landets mest premierte reklamefotografer, som skal lære oss å lage bilder som er bedre enn virkeligheten. Bare Are får spionhjelp når han skal hacke seg inn på internett. Og Roar kommer for å vise oss sitt andre liv i PlayStation Home. Denne mobiltelefonen, den er fra 90-tallet, og da var det ikke mye grafikk på telefonene. Og skulle du ha underholdning, så måtte du klare deg med Snake hvis det fantes noe spill på mobiltelefonen i det hele tatt. Men mye har skjedd siden den gang, og enda mer er på trappene. Nå kommer snart mobilgrafikken som er like bra som de som er på dataspillene. Og teknologien bak, den er norsk. Mobilspillene har blitt mye bedre de siste 10 årene. Men nå kommer den virkelig store revolusjonen. Den store revolusjonen er at mobiltelefoner som kommer på markedet allerede i år, vil ha grafikkprosessorer, som vi er vant til å ha i datamaskinene våre. Og det vil gjøre at du kan gjøre grafikkeffekter i spill på, som er like tøffe som de du ser for eksempel på PlayStation 3. Dette er ARM i Trondheim. De er en del av et stort multinasjonalt selskap som har kontorer over hele verden. ARM er mobiltelefonens svar på Intel, og har nærmest monopol på hjernekrafta i mobilen. Her i Trondheim så utvikler vi de komponentene som akselererer 3D-grafikken, eller grafikken på mobiltelefonen, for å bruke grensesnitt til spillene på mobiltelefonen. Hvor store er dere? Du finner oss blant annet i LG-telefoner i dag. I løpet av dette året og neste år så vil du se at de fleste av de store mobiltelefonselskapene vil ha håndsett med vår teknologi. Slik ser et enkelt demospill ut på den nye grafikkprosessoren, og viser bare litt av hva den kan levere av hastigheter og visuelle effekter. Men du, sånn som i Nintendo DS PlayStation Portable, så finner man ganske bra spill. Hvorfor ser man ikke like bra spill til den her? Hvorfor har ikke det tatt da? Altså, det er jo et marked som fortsatt vokser. Det at ikke alle spiller mobiltelefon, det er vel det som er hovedproblemet. Altså, spiller på mobiltelefonen. Noe av grunnen er at devicene, eller enhetene, har vært relativt begrenset i forhold til input, og skjermen har vært litt dårlig, og grafikken har vært dårlig, alt er litt klumpete. Det er noe som er i ferd med å forandre seg. For eksempel iPhone er et eksempel på det, at du begynner å få en bra skjerm, noe artig input og hele den biten der. Nei. Ja. Hvordan er det mulig å få like bra grafikk på den her som på den svære greia her? Den svære greia der driver jo den svære TV-en her, som er en enorm skjerm med veldig høy oppløsning og masse piksler. Mens på en liten mobiltelefon så har vi jo fordelen av at skjermen er ganske liten, så det er begrenset hvor mye detaljer det er mulig å se på en sånn skjerm. Så vi trenger ikke like mye regnekraft, fordi det rett og slett er færre piksler å regne ut. Så den grafikken som kommer nå i mobiltelefonen dette året her, er like bra som det der. Men dere har også en chip til klar. Hva kan den gjøre? Mali 400, som er oppfølgeren, den er skalerbar, så du kan ha flere kjerner, og dermed kan vi være i stand til å prosessere flere piksler. Fordi flere kjerner du har, jo flere piksler kan du trykke ut. Og da vil du være i stand til, med en mobiltelefon fra fremtiden, å drive et HD-TV-signal fra mobiltelefonen din, ved hjelp av for eksempel å plugge en HDMI-kabel. Så jeg kan egentlig spille PlayStation 3 like bra grafikk fra mobilen? I teorien, ja. Vi har vært ute på gaten og spurt folk hva forskjellige ord betyr. Her kommer dagens ordutfordring. Hva står det her? Hulu. Hva er det? Tegneserier på nett, ser jeg for meg. For det var litt sånn tegneserie over det. Ja.
Sikkert en øy nede I Hawaii rundt her. En dans fra Afrika. Thor Heyerdahl. Sånne kameraer får stadig flere av oss I hus. Om litt kommer NRK Beta og forteller mer om hvilke muligheter som ligger I de nye kameraene. Bedre og billigere kameraer gjør at selv amatørfotografer kan få til noen kreative vrier, men jeg har invitert en proff til studio I dag for å fortelle mer om hvordan vi kan få til bilder som enda bedre enn det øyet kan oppfatte. Bare, det vi ser eksempler på her, det HDR-bilder. Hva det for noe? HDR, det står for High Dynamic Range Imaging. Det vil si at bilder som har et veldig stort spenn I dynamikken, som fra det lyseste lyset til det mørkeste mørket, så får det med seg veldig mange av detaljene. Mye mer enn hva en eksponering kan gjøre. Det rett og slett mange eksponeringer. Vi kan ta 3, 5, 7, 9 eksponeringer som settes sammen til en til ett bilde, og da har det bildet en mye større spenn I dynamikken, og får med seg mye mer informasjon, og så puttes det ned I ett og samme bilde. Og da har du et HDR-bilde. Og vi har vært ute og prøvd oss litt. Det har vi. Hva var det vi kom fram til? Det vi kom fram til at for det første så det ikke så veldig velegnet egentlig når man snakker om bilder av mennesker. Men vi har jo tatt bilder av det, og det blir egentlig veldig fint det altså. Men her har vi et bilde som en lys eksponering av det som står på en bru med en farverik trærekke I bakgrunnen av hus, trehusrekke I bakgrunnen. Her har vi kanskje det bildet som den mest normale eksponeringen. Her sånn som man omtrent ville ha tatt det, hvis man har tatt en eksponering, og det sånn man gjør det. Da vil du se at oppe I området her, for eksempel, så blir det veldig lyst. Du har ingen detaljer, himmelen blir nesten helt hvit, men hudtonene dine, de da sånn cirka normal. Det andre også at det blir ganske mørkt i de mørkeste delene av bildet. Så har vi da tatt, her tok vi faktisk 7 bilder. Det lyseste vi visste I sted, bare her da det mørkeste. Her så ser vi at vi får detaljer I husene I bakgrunnen, og så får vi en blå himmel. Når vi setter sammen, når vi setter sammen den her, så får vi et bilde som har veldig stort dynamisk spinn. Og det her egentlig det som øyet vårt kan se. Det bare at når vi putter det ned, og det blir et todimensjonalt bilde, så blir det litt rart. For det blir veldig kraftige farver, det blir veldig mye detaljer, både I de mørke områdene og I de lyse områdene. Men det ikke så veldig heldig egentlig på hudtonen. Mye farger da. Det blir mye farver, og det blir veldig sånn intenst, egentlig. Mm. Hvordan får du bildene så sammen til ett? Da må man bruke en software som finnes, freeware på nettet, en del av det. Eller man bruker Photoshop med plugins. Altså, du kan bruke forskjellige fotomanipulerings-billedbehandlingsprogrammer, rett og slett. Du sa at det var ikke så egnet på mennesker, men du har et bedre eksempel her. Bedre eksempel? Ja, her utsikten fra kontoret mitt på studio. Sånn ser den omtrent ut ved en normal eksponering. Så tar vi en kjempelys igjen. For å få detaljer I de mørkeste områdene. Og så tar vi da en mørk en, som da må være her omtrent. Da får vi en himmel som får en del detaljer der. Så har vi tatt 7 bilder, nå har vi juksa litt da. Og så setter vi sammen de, og da får du noe som ser litt sånn pasta crazy ut. Hvor du har detaljer I høylysene, I skyggepartiene, og så får du veldig intense farver I de områdene som har farver, sånn som muren her for eksempel. Men du, det ser jo ut som et dataspill. Har vi bruk for de bildene her? Nei, om det bruk for det eller ikke, det jo så. Men altså, vi har alltid prøvd å utnytte teknologien til det maksimale. Det gjorde fotografer også for 100 år siden, 150 år siden, stod I mørkerommet og prøvde å optimalisere virkeligheten på en måte. Det akkurat det vi gjør nå, bare at vi bruker mye mer moderne teknologi. Og så får man et resultat som faktisk ikke helt sånn som vi egentlig oppfatter det, men det jo litt artig. Og du, spioner, de har også prøvd seg på fotografering opp gjennom tidene. De har brukt mye tre, egentlig. Så du kan jo bruke bildet til så mye. Bare Are vil komme seg på nett, men han vil gjøre det gratis, og da får han hjelp av ingen ringere enn eks-spion Arne Treholt.
agent Osen. Nå begynner det å haste her. Kommer du deg på nett, agent Osen? Tidligere på bare binære. Jeg var hjelpeløs uten data, så jeg bestemte meg for å bygge en PC av søppel. Nå gjelder det bare å komme seg på nett. Hendelsene finnes det mellom 1900 og midnatt. Agent Osen? Agent Osen svarer. Oppdraget er altså å koble seg på trådløst nettverk. Mottatt! Over og ut! Kom, deg vet du. Kommer du deg på nett, agent Osen? Jeg finner masse nettverk, men jeg kommer ikke meg på, for jeg har ikke passordet. Jeg vet ikke, skal jeg bare drive og gjette på passordet, eller? Vi sender en hacker for å assistere deg. Kom inn! Nå var det bra å komme, ass. Se hvor jeg sliter. Jeg kommer ikke på nett. Nei, hva har du gjort da? Nei, jeg har trykt på den knappen der og prøvd å gå inn på de forskjellige nettverkene der, men jeg får ikke til. Ja, det hjelper ikke noe særlig for nettene her. Ser du, de er jo sperret for deg. Ja. Naboen din vil jo ikke at du skal bruke nettet sin. Nei. Så her må vi klekke oss i. Hvordan skal vi knekke koden? Du, det er ganske lett. Nettverket deres er som en sånn radiosender, og så har du PC-en deres. Så stiller vi oss imellom, og så plukker vi jo ned all trafikken okay. som de sender. Og det går ganske rett inn, kan ikke bruke noen ting, men når vi har plukket ned nok av den, så kan vi kjøre sånn program som knekker koden, og da får du passordet av mers, og da kjenner vi rett inn. Hvor lang tid tar det? Jo flere pakker vi har, jo fortere går det, så det kan ta 5 minutter, det kan ta noen timer. Hva venter du på? Last ned pakka nå. 100 000 pakka. Der ja. Hæ? Har vi knekket koden? Neida, men nå har vi nok pakket til å begynne å prøve å knekke koden. Okay. Nå setter vi i gang passordknekkingen, og så venter vi til den er ferdig. Kjør på! Nå begynner det å haste her. Se å få revet i gir. Jeg visste du kom til å klare dette. Stjerne i margen og forfremmelse anbefales. Tusen takk, sjef. Det har vært en ære å jobbe sammen med deg. Da kommer vi oss på nett, og det kan du gjøre også. Det eneste du trenger er en fagmann, en venn og Arne Treholt. Skal vi ta oss en øl, eller? Cola, kanskje? Dagens ordrebus til folk på gata var Hulu. Det er ikke så lett å vite hva er og det, men det er ikke en sydhavsøy. Fasiten har NRK Beta som vanlig i dag ved Eirik og Marius. Hulu, Eirik. Det er en stor amerikansk nettjeneste, hvor det er en del profesjonelle innholdsleverandører som har gått sammen for å tilby TV-innhold, TV-serier og forskjellige sånne. Det er så vidt litt sånn i konkurranse med YouTube og en ulovlig nedlasting og alle disse andre. Det ser ut som det er en stor suksess. Tjenesten er foreløpig bare tilgjengelig i USA. Det var Hulu. Egentlig så ønsker jeg at vi i dag skal snakke om noe så normalt som kameraer. Ja, salget av speilreflekskameraer, det har eksplodert. Ja, det har den. Så flere og flere velger da, som kjøper disse svære, tunge dingsene her, fremfor de bitte de små greiene der. Og da kan man jo spørre seg, hvorfor gjør man det? Hva er poenget med å slepe med seg denne som er større, tyngre og dyrere, når du kan kjøpe en sånn? Begge deler tar bilder. Men der er det noe, og hovedforskjellen på det
vanlige kompaktkamera der, og dette litt større speilreflekskamera. Det at denne brikken, det å fotografere handler om å få noe lys inn på en sånn brikke inni her. I gamle dager så handlet det om å få lys inn på den gamle filmrullen, mens nå er det en brikke inni her man skal få lys inn på. Og det er så enkelt og banalt at når den brikken er mye større fysisk inni her, så kan du ta helt andre bilder enn det du kan med sånn som dette, hvor den mye mindre. Jeg prøver å vise det her med, for det en av de tingene som skjer, er at du i mye større grad kan leke med hvor du legger fokusen. Og i dette bildet her, enkelt og greit, bakgrunnen er ufokusert og helt ut av fokus. Og forgrunnen her, akkurat den blomsten som jeg vil fremheve, er i fokus. Og dette er tatt med speilreflekskamera, hvor du har den muligheten. Og nå har jeg overdrevet litt, men med de aller fleste kompaktkameraer så vil det samme bildet sett sånn ut. Da er sofaen, bildene bak her, og alt er like skarpt. Mm. Veldig ofte når du fotograferer så handler det om å fokusere tydelig, altså du har ett motiv du vil ha frem. Her var det blomstene jeg vil ha frem, og da har ikke jeg så lyst til at dette bak skal være like skarpt, og det er rett og slett vanskelig å få til. Mens med speilreflekskameraet så kan jeg leke med fokusen og flytte den mye tydeligere. Men det er andre fordeler også med å ha med seg den store dingsen her. Den slipper inn, ja. Ja, den slipper inn veldig mye mer lys. Vanligvis når vi sitter hjemme i stua, så er det egentlig såpass mørkt at vi er nødt til å bruke blitz. Det er et klassisk blitz-bilde. Du ser det sånn hardt lys på forgrunnen. Fordi hvis du prøver ut den, så blir det den klassiske litt mørke som bestemora har tatt deg og egentlig er fornøyd med. Da popper blitzen opp på veldig mange kompaktkameraer spesielt. De nye kameraene, altså nye spillereffelskameraene, har såpass stor brikke som Erik sier, og slipper inn så mye mer lys, at dette er et bilde da, som er tatt uten blitz. Og her er forstått det samme bildet. Ja, det er forstått også samme bilde med mye smalere sånn fokusplan. Det gjør at du får en helt annen uttrykk i bildet, et mye finere uttrykk i bildet, det blir ikke så flatt. Den siste grejen som jeg også tenkte å nevne var det med selve optikken, og med disse kameraene her så kan du lage vidvinkellinser på en helt annen måte. Så jeg kan, nå er det en ganske ekstrem vidvinkellinse den jeg har på her, men jeg kan stå her inne, ta et bilde, og jeg får med begge dere to i det samme bildet, altså en ordentlig, når du står hjemme og du skal prøve å få med hele familien i stuen der, så merker du med disse kameraene her ofte at det er for smalt, du får ikke med alle, du må ta mange bilder. Pappa rygger sånn bakover, ikke bare, og så går man i blomsterpottene. Og så, ja, for dette er jo stillbilder du snakker om nå, men ja. De har jo også fått funksjonen levende bilder. Det har de. Ja, det er en mer sånn spennende ting som har skjedd. Ikke bare har de fått levende bilder, for det har til og med denne her hatt veldig lenge, men de har fått levende bilder av svært høy kvalitet. Det vi kaller for full HD, eller 1080p. Det gjør at du kan skyte video med det kameraet der, som det tidligere trengtes kanskje utstyr til 300-400.000 for å få til. Det koster nå 25.000, så har du en utmerket pakke. Og det som skjer da er jo at vi ser at unge kreative filmskapere som ikke har 400.000 å bruke på, er plutselig sitter med en sånn kamera og leker seg på en helt annen måte og får et helt annet uttrykk. Skifilm er et godt eksempel på unge folk som gjør sånne ting. Dette er fra to amerikanere som rett og slett har vært ut med et sånn Canon 5D-kamera som det der er. Og så har de tatt noen snowboard-kjørebilder her, de bare har holdt i hånda. Og vi har jo ikke sett sånne bilder før, på en måte. Nei, han tar jo ikke med seg utstyr til 400.000 ute i skibakken. Nei, man gjør ikke det. Det er for stort og tungt også, mens dette er så lite og lett. Og det er bygget for å tåle veldig mye også, så de har da bare kjørt nedover med det i hånden på den måten. Og det er fremtiden? Ja, det blir jo, altså det blir fremtiden sammen med dette, men det som blir spennende å se er jo når disse blir enda billigere. Nå er dette et ganske dyrt kamera sånn for hjemmebruk, det er de veldig entusiastiske amatørene og en del profesjonelle som kjøper kamera til 25. Men om en del år så koster dette 998, og da vil vi komme til å se en del ting som blir veldig, veldig spennende av visuelle uttrykk fra vanlige dødelige mennesker fremover. Dette er vel egentlig ikke en dings. Det kan vel kanskje dette her være. Vi har spurt kjendisene hva som er deres favorittdings, og i dag svarer Gunhild Sundli. Kjendings. Den er veldig privat. Og så rommer den mange minner. Og så er jeg helt avhengig av det. Kjendings. Min favorittdings er en MacBook. Det er helt fantastisk, for at her kan jeg på en måte ha hele livet mitt innpå. Her har jeg 5000 bilder, og jeg har Skype, som hjelper meg å holde kontakt med venner. Og jeg kan se dem samtidig som jeg snakker med dem, og det er jo veldig bra. Og Facebook og mail, og så har jeg masse musikk innpå her.
Så hva mer trenger en da? Nei! Det er hemmelig. Det er privat, ja. Oppi der så bruker jeg liksom sovne med Mac-en under siden av meg. Sånn. Og det er flere ganger at jeg har sparket den ut av senga. Så den har dottet ned i hvert fall 1,5 meter et par ganger. Og hver gang så er det sånn, nå med stokker lille Mac-en min, men den klarer seg. Den er liksom, den er topper. Jeg vil nok tro at det er en ding som mange har som sin favorittdings da. Så den tror jeg blir rangert veldig. Roar, mobilspill det blir stadig mer populært. Ja, absolutt, og spesielt med nye iPhone som har såpass bra grafikk, i tillegg så er spillene veldig lett tilgjengelig. Men i dag skal du vise meg noe helt annet. Det skal jeg gjøre. Nå skal vi snakke om det å skape seg en personlighet i spillmaskiner. For nå har alle spillmaskinerne den muligheten. Skal jeg på meg brillene her nå, bare syns skyld. Hvor er du nå? Ja, skal vi se. Det her var den tiden jeg brukte briller. Kjenner jeg igjen en karl der? Ja, det var veldig likt. Ja, det er... Særlig de blå hendene. Veldig fint. Jeg tror jeg har prøvd å lage det her også. Men kanskje ikke så likt. Blå øyne, brunt hår, jo har jeg godt av den. Ja. Og veldig energiske armer. Ja da, det er energi, det har du jo. Vi kan ta en liten kikk på Xbox. Xboxen, den har også det samme funksjonaliteten, men her er det nok litt mer fokus på det japanske utseendet som du ser. Mm. Og nå har jeg jo satt opp meg selv museflatta. Ja, det var noe veldig fint der. Ja da, men det er jo en fin måte å prøve nye hårfrisyrer på. Kanskje klinte med litt prinsesse Leia, for eksempel. Veldig, veldig lekkert. Men de som har kommet absolutt lengst i dette her, det er nok PlayStation 3. PlayStation har skapt et virtuelt miljø som de kaller for Home. Og her så bor jeg da i en av de toppleilighetene her. Det er leiligheten min. Ja, ja. Og her ser du karen min da. Jeg er ikke så veldig flink til å lage meg sånne typer. Så han ser jo mer ut som han er fra Al-Qaida, men det er noe et forsøk på meg i hvert fall. Og lue. Ja, og lue. Og i lokalsamfunnet mitt så kan jeg ta oss og gå på kino for eksempel. Her viser jeg forskjellige dokumentarer, trailere for spill og trailere for filmer. Eller jeg kan gå inn i en sånn arkadehall og så kan jeg spille litt spill. Alle de folkene du ser her forresten, det er andre spillere som jeg kan snakke med, som jeg kan spille spill sammen med. Da har vi gått inn i spillehallen, og her ser vi det at det er bowling, det er billiard til venstre her. Ja, kan du spille da? Ja, da, du kan spille her, bare finne noen å spille med, eller du kan stille og så kan du se på en video for eksempel. Mm. Og den lastes ned automatisk i det du går inn i denne spillehallen. Og det her vet jo da de kommersielle kreftene å benytte selvfølgelig. Som du ser så er det allerede reklame for forskjellige spilltitler og sånne ting. Og vi ser det at praten den går livlig mellom de forskjellige brukerne. Roar og jeg, vi blir her i PlayStation Home litt vi nå. I Tekno neste uke skal NRK Beta komme og snakke om noe de fleste av oss kjenner veldig godt til. Vi nordmenn ligger i tet når det gjelder bruk av Facebook og Twitter. Bak meg her! En veivalg på mangfoldige tonn. Hva jeg skal bruke den til, må du skru på Teknomagasinet neste uke for å få svaret på. Vi ses om en uke.